Herren være vid tykkum. Lætum okkun öll bia. Herra var god miskunnsame fægir, tu som erst trøstare okkara. Trøsta og styrk tu vi heilava anda tøynun öll tei som syrja. Vek upp hjørstu okkara så at vi og livande trygg søkja alla hjelp og trøst tja ter. Tu som i omsorgan tøyne skapar ljós og i myrkre og luiv og i deia. Gjev okna seta alla vøn okkara øyna til nøye tøyna og fyrirgjeving syndana vi sine tøynun Jesus Kristi. Og ta i dævur for at hadla og luftsaulen setur, ver tu ta tja okkon vi tøynun ljøse, så at deians myrskur ikkje reier okkon, men at vit mea sutja himmelen oppnan og færa heiane og i frie. Ta bia vid öll og i vårs Herra Jesu navne, han som vi tær liver og rævur, og i øynløyka høylava andans, og en sannur god altur og æver atlar. Og hetta høylava evangeliet, til skriver Lukas evangelistur og gjør til såløyes og i Jesu navne. Men fyrsta dagen og i vikene, tullja av måttene kom ut her til grøvene, og høttu vi ter engande ursturnar som der høttu gjørst til. Og der funnu steinen veltan fra grøvene, og ta ter føru inn funnu ter ikkje Herrans Jesu likam. Og til hente medan ter våru i døpur hova omhettar, ta stå alt i øynun tvar menn tjathøymon og i skuinande klævun. Og medan ter våru ekvelia skakkar og bakt og anlitsyne til gjerrar, søttu tøyr vitt her. Hvor løyta tid etter hinun livande og i middelen hine deio? Han ikkje her, men han risen opp. Amen.
Nei vere vi okkon og friur fra gode fægir okkara og Herranon Jesus Kristi. Her vi børna tja Miebeth Jakobsen færja stekka av i nøkkur år ur Salma 50 i Gamla Testamentet og til Joa Soløyes. At telja varar det du okkon lære, at vit mea vursdom og hjertan om foa. Metta okkon vi miskuntøyne morguntøy, let okkon gledast og feknast allar varar det Gau og avværande, familjan öll, gau öll somul. Men kan være tidsi til at vi øya at vera takksom fyrir kvønn ein dag og vi få fra gode. Jeg vil kunne tog takka under vi åren tja Karsten i Høydal, skalten ta han iskjer, luive døyra under ever lutur av, og et even loika bo av magn og anta. Luive, hetta undre som vi hava finnje lut ui, det av sonnen og en sikning av få løyvi at vera til og at få lut ui lufsens gavo. At vakna opp til a nutja morgon og sutja solen a ryse av nutjon, høyra fuglasondjen og a merkja så græse grør. God jo lufsens god, og løyve eit bo fra evenløyganon. Vi til til, tog god hever skapt okkon, hever givi okkon løyv og anta, øyna likam, eit likam og øyna sal. Og i Salmi 50, som vi just har lyst eit brot ur, minner Salma skal til okkon a, at vi øya at gjeva døven og gator, tog ta få vid vursdom og hjärsta. Vi skulle ikke leta ta best færa atur vi borenon, men sutja vire og møveløykan uthøymon. Takka fyrir dianar, fyrir løyve, tog ta til vursdomren er vaksa fram ui okkon, inni ui okkara hjärsta. Miebeth gjørtest 102 ára gomul. Hon levde tog i meira enn øyna öld. Hugset ikkon alt det og hon hever oppleva av sånne lufsløy. Alt det og hon hever se av brøydingon. Jeg hugset ikkon allar til lufsrønter og hon hever gjørst ser og gjøkno løyve. Hugset ikkon alt det og hon hever lært om løyve og lufsens virskifte. Her marskje i mittlen glede og sorg, vigongt og motgongt så harfunt. Alla til vitan, hon heier ta gamle tøyena og i fyrjon og i fugle. Ja, hvordan nekv heimeren ikkje brøttur hessa sørste øldena. Hon opplevde kreppena i 1930, annan heimsbardeia, kalda krutje. Menneskjan hever væri ut i rymtene, ja, oppe av mananon, og så framvegis. Hvordan nekv løyve ikkje brøtt, og tau, hvordan nekv løyve ikkje ta sama allugavel, tog endriast vi menkar av tøymon som spurningnum. Miebeth var takksom fyrir løyve, og hon var nøgt. Ahoverst var alltid at høyra henne grøya fra lufsens virskifte, tog hon var gløgg, vito og vois kvinna. Hon var alltid vidt å gåa årenon, og hon domte sera vel a prata og at hava folk rundan seg. Miebeth var født den 1. april 1919 ute i kyrkjo. Hon var døpt Mie Petrine Elisabeth Jakobsen og var døtter Jakob og Margrethe, kalla Greta, begge tvei av kyrkjo. Hon var eldst av 6 syskjon, og hennes syskjene Hannefuja, Åla, Bina, Anna og Ninna. Og av tøymon det nå best Anna og etter av løyve. Det var her ute i kyrkjo at Miebeth vaks opp og sleit sine badnaskekvar. Da vi tåsa barndomsårene tja henne, så skulle vi helt attor til 1920 og 1930 til tøyina bant etter 4 heimsberdeia, det som vi kalla midlomkrukstøyina.
Heimeren sa at mengan hatt ørviset ut ta enn han gjer ui det. Møveloikane var eisa ikkje tar somo, samfellet var et anna, ja tøyen var en onnur. Her gikk hun i skola, og skolen må siast at hava vere avbyrra gauvur. Ja, det ikkje halt av løy a sia, at det her ute av kyrkjo hever valda og et slag av lærdoms hove i middelfolkje. Det dodo kvægene, vysernar, saknernar, eventyrene, ja, alt hettar som en så staurur og ryke pastor av okkara mentan. Det ser mest i øysene skolan ute av kyrkjo, at undervisningen var av føreskon male heldur enn av donskon. Og auiva hever hetta avvirska hukkboren av stenon. Alt hettar var en naturlig pastor av hennara oppvøkstre og koma mynda henne som person. Alskeren til okkara land og folk, til okkara mentan og okkara mal, til førjaland, fugløydna og kyrkjobygd. Her var hennara opphavsins heimur, og jeg så luttlo åts og så avbyrra vøkur, men øysene så fjærskåten og mengan og atkommelig, særlig om veteren. Her ute vi fukle, her var mennene til utrøyrar, gink og kvinnerna til neita, folk og i høyna, ødl og i røndene, at løybjerga ser. Ta vær løyvi ut i bygd og komme etkjenna og mynda myebett som person. Kreaturene skulle passast, seier, neid, hønur og anna. Og vel hjalp hun til. Ikke så sjaldan var hun inne i vøyk, vi drekka til papan, ta han var og fleie, og alt og hei hon øyna byrre visser heimater til bygdar. Hon gikk til neitar og hjalp til vi at røyta fuklen, omframt så nekv anna arbeide øysene. Myebert arbeidde ymsa stene utjakt noen løyvsutt. Som ung var hun mellom anna nere i Danmark, her hun boi av Sankt Lukas stiftelse. Her passa i hon gamle diakonisserna som boi her. Og av og av høttu teg spurnarkapping, og ta la reie fire tja henne, og æsene tja hinu gentunon ur fyrjon. Og mengan var ta såløyos at jeg visste betur enn der dansko gentunar, mellom anna hver jeg ist, imiskar, danskar, solmar og sanger. Heromframt arbeidde hun æsene i havn, og i Klagsvik, og i Sunde, og mellom anna var hun arbeidsgenta tja H.C.V. Teurgar, arkitekt og i nekv år. Hon var avhilden og gjør det et monadykt arbeid her som hon var. Da foreldrene for at eldast, for hun utdatter til fukligar å bygva fast. Hon kjente arbeid fire tøymon og tok seg så vel av tøymon. Henne domte vel å gjøre mat og vel la fire tja henne. Hon domte vel å få bort ur og ikke skulle fære til spittles. Alt var gagnut. Hetta kjenner vi så vel ur okkara ekno tøy. Var onker skolkur etter av en gamlom breie, fekk hon gjørst eina breisuppe bortur ur honom. Sera vel smakka i tja henne, og hon dotte sera vel at halda hus. Hon var røtjen, gjørst seg åmak. Hon leie seg etter at kyl skulle vera ui, og at alt skulle vera vel ur hånden grøtt. Gjesta blui vær hon, og sera vel domti henne at få folk av godt. Sera vel domti henne i øysene at fåast vi imist håndarbeid, og vel la fire tja henne tog hun dotte så vel til hendenar. Og i 1903 og fors gjør det mye bett vekra teppe og ligger i altarringen her i kyrkjene av kyrkje. Det vove og hever smerreblø som myndevne. Det kyrkjelige hei sera stauran tutning og i løyvenon kja mye bett. Hon dotte meira ødla minni alt kyrkjeari utanat og visste akkurat hver i kyrkjearinon hon var støtt. Og sera truliga leita i hon i kyrkjena. Heromfram satt hon eisen i fløyri omførun i kyrkjeranon av kyrkjo. Ja, hon var sera gav i kyrkjena, og kristna tryggven var kjolt kjølfeste, ja, kjolt grundar leie under öllun hennara løyve og allare hennara tilvere. Båskaperen om Guds frelse og Guds kærløyga og Jesus Kristi. Hon levde ui og avtrunne. Tja henne var kristna tryggven
ikke et uskøyte at rett øtlun hinun ui hennara løyvi annars, men tryggven gjøknun seireie, gjøknun streima i alt hennara løyv, og mynda i henne som person, helt ut ui fingrasbussjene. Og en særlig han tokka hei mye bett øysene til førska dansen. Hon dotte i øyne ørgrunn og av vysun og kvævun utannet, og negv var dansa av kyrkjo, og mye bett var alltid oppjui. Kyrkja jo gommel 13. bygd, og av 13. kom negv folk ut til fugløytna. Ta var hatujar damer i bygdene og dansa vær av öllun alve. Ta levde mye bett mitt ui verene. Tja mye bett hørte til andliga og til gerandesliga, eller til versliga og løyseliga saman. Ja, ta gjekk opp i øyna naturliga hakre øynt. Her var ongin ansøgn. Tryggven av Jesus Krist, av han som elskar okkon vi øynon evion og fullkomnon kærløyka, og gav løyvsutt fyri okkon, var av løyseliga knutt saman vi gerandesliga løyve, og kravde sutt, og ikkje alltid var så latt. Alt var lagt i Guds hendur, öll framtøy og öll lufsins vieskifte. Mye bett bær trunna og hjertanon som en dårgrip og levde eit løyv og Guds øyta. Hon hei funnet perlena og ikkje kan berast saman vid neka gjerist gøss her av hjørene. Høyast mye bett var edle gåmål var hun pura klar til det sørsta. Det var alltid nega særligt av vidtje hana av samfunnet av heinon. Tog hun var alltid så avhåvert å prata vi, og myntest så sera vel alt det og hun har oppleva av sine lange luftsløy. Av samfunnet domte henne i øysene sera vel. Du merste at hun var en kærløksfull kvinna, full av gøsko og mildne. Hun var lydelaten, og du kjente at her som hun var, her var godt av vera. Hei et avbera godt minne, og saman høtte vi mong gau prat. Og i mengan snue seg om kvørst, og vi var færre fram fyrir lengare tøysøyan, helst søver og hendingar ur badna og ungdomsårenon ute og i fukle. Hon var så omhugsen, og spurte alltid hvordan ødel høtte til. Særlig spent gjørtest hon, ta i prates snue seg om fukløytna. Ta livna i hon av olvara opp, var jo vidtja i henne, og just hei veri ur fukle, så gjørtes hon spent. Hon bor i sambullen og i samfull 18 år. 1. april og i 19, ta var større daver av sambullen av heinon, det ta fyllte mye bett 100 år. Og det ikkje hissen i alder av røkka. Og mange var teg og var kommet saman henda dagen, halda han saman vi henne, og heie hon ein sera gauan det. Mye bett heie stauran tutning fyrir sinne nærmaste. Ja, etta allar besta hon visste vær, ta jeg teg komme ut til fukligar og i sommerferie. Hon elskar jeg hava sinne nærmaste, sinne familie rundan seg, at hava fullt hus, og de elskar og sommerløys at vera saman vi henne. Altoi var en rikva av bøtnon rundan henne. Hon dodde allar føringar der, og allar merkes der og i familjen i utanat. Og hvert kvöld be hon fyrir sønne nærmaste vid navns nevnelse. Hon var sera ahua og fyllte sera vel vi hvordan tar man ötlun gjekst. Og saman vi henne øya tid og i og i at vi henne og standa henne så nær, så menga gaua løte og så mong gau og ryk minne, som de kunne bæra vid tikkun fram av tikkara lufsløy. Det så godt å hava gauar firemynter i løyvenon. Ja, hvordan nekv kunne tid ikkje læra av henne? Hvordan gau en firemynd hever hon ikkje vært tikkun ötlun hes i årene? Og hvordan nekv gau lufsvirer hever hon ikkje a læra tikkun og okkun ötl? Hva kan hon ikkje læra okkun til dømes om å være nøgtseme, takkseme godsøyta og så framvegis. Og i breven til de kristne og i landsloten om Galatio skriver Paulus apostol om avvøkst andans. Avvøkstur andans skriver han,
kærleiki, gleði, friur, lengmó, milde, góðvild, trúskapur, spekføre, frahalt. Allar hesar dikter, andans frukter som við eisini nevna til erkjente mye som person. Alt dette er så godt og byggjer okkon opp som menneske. Det ein andans gjerningur i okkon. Det erkjente mye som person at hon var grunnleggjande nøgt vi løyvi og tilverina. Sjálv sier hon som enkan at sjálvt tei omkant i høttu og i iverflå, så høttu tei alt og nå mykje. At vera nøgt, eller at vera nøgtur vi løyvi, det av sonnon en stor gava at hava finnje og hana åtte mye bett. Jeg kunne nekv av okkon kjenna ikkje til hettar at vi renna fra A og til B og så vidare til C for det kanskje er gerast nøgt ødla gled. Fåastan i fyrjon man solargengren vera så gauur som her ute av kyrkjo. Ja, det av sånnon hotekandi at ekkløya ta vøkru soluna rusa av måttene og så fylgja henne som hon gjøkno dagen spekelia ferast vestur etter fylgja henne fra solarise til solseturs. Jeg kvant det sast solen rusa av nuttjon fyrir sujan a seta av kvölde atter. Og ta lyser himmelen mengan reier som ein eldsglå. Øysene vi etliti at manna løyvenon vært av en dævur ta i okkara luftsel røys, ta i vidt var båren i heimen og så dagsens ljós av fyrsta sinne. Og et nøybåre menneska, og et avskriva blæ og hever løyve og luftsens møveløykar framanfyr seg. Men så det øysene en dævur ta i luftsolen fyrir kav og dævur okkara her av folton fyr at hatla. Tja mye bett var luftsolen kommen nok så lengt vestur av himmelen. Hon hei runda til 100, og vi visste at ta nevan for at genga helt langt tøy inntil hennara luftsol for å seta. Ta 24. april andaist hon av sambulnen av heinon 102 år gammel. Det alltid svårt å missa, og sorgen rækar hverja fyr. Gøyme minnene og mye bett vel, ber til vujare vittikkun at tykkara løy gjøkno løyve. Takkje fyre at tykkun untest a få hennara kærløyka og omsorgan a kjenna, og at hon vær og framvegis og verur og en pastor av tykkara løyve. Det gull verst. Luftsaulen kjem mye bett av hese folk nu sett, men bo Kristus til okkara at ha okkara saul seter, og notten kjemur av okkon, ta teker han okkon seg og leier okkon inn i sutt evige rydtje. Kristus helter sunne lyfte til okkara, og han svoiker okkon ikkje. Tja honom standa vi trygg og i gauon håndon, han helter fast ui okkon en vandaner, stinka seg opp og slepper okkon ikkje. Hans navn ber av mal, og vi kunne hava alit av at han tja okkon berge i hesson løyve og i okkara gerande stegi hver vi støtt, og så at enda løyer okkon inn i hus fægers hansara og i hevor menkar bostegi. Hetta var kjølfeste under öllun løyvenon og allare tilværende tja miebett, og det i ljøsenon av hesson båskapet, av hese trygg, at vi leta mye Petrine, Elisabeth, Jakobsen, mye bett, oppi henter Krist. Og der henter og halda okkon og omkant du sleppa, heldur ikkje ta i okkara luftsøl seter og okkara hjertas lær fyrir søgnaste fyr. Guds frigjør, vere vi ter, mye bett Jakobsen. Guds frigjør, vere vi okkon ødlun. Amen. Vekna til æverande skal jeg takka hjertaliga fyrir sunda samkjenslo og fyrir alla hjelp annars i samband vi gjerarferina tja mye bett. Og så skal jeg også si at etter gjerarferina så öll velkommen til Erve og til verur i
lærarhusen. Latum okkun öll bia.
Herra var god himmelske fægir. Vi takkat her tog at du i miklo nage og miskuntøyne hever givet opp såntøyne fyrir synder okkara og hever røst han opp fra deion okkon til evige rettvise. Vi ber til at du vil høyla av andatøynen vil løye og styre okkon etter viljatøynen og av nage tøyne vervøyda okkon og i sannare og livande trygg. Væra okkon fyrir öllun syndon og etter hetta løyv vetja okkon opp til et evige løyve. Fyri øynborna såntøyn Jesus Krist var han Herra. Han som vi tær, liver og rævur, og i øynløyka høylava andans, og en sannur god altor og ever atlar. Og tætje vi sikning Herrans. Herren valsikne te og værvøyte te. Herren let i anlit sutt lysa iver te og være ter naiur. Herren litti opp, asjån suina iver te og djevet her fri. Standande under sista salme tar vi kistan eisene båren ut.